Jeg så det. Hva stemmer? Det er jo for at han putter dem. Ja da. Jeg synes ikke så. Hæ? Det er trasig å være. Litt bedre der. Det koster jo 6. Det koster egentlig 1200 da. Hvordan? Det er ikke farlig. Det er bare der så fint. Hvor mange skudd er der? Jeg er ikke sikker. Flott. Den var fin, Nora. Det var faktisk ganske mange. Det var det fint. Oi, Å, damen! det har nå vært 600 kroner. Kom! Jonny, du går Det var ikke noe faen andre som verdt liker det også.